Det er mitt store privilegium å ønske hjertelig velkommen til den enkelte som til stede her i kveld, og de som ellers lytter på radio og får se det på TV ved senere høve. Så vi glad for at vi har disse møtene her. De har vært en stor velsignelse for både oss og for andre, så det er godt med at det er sånn. Fremdeles. Vi skal begynne å synge en sang som står på 154. I Silje Rein. Sikkert noen som har en bok som de kan finne fram den sangen. Så det gjør vi først. Lille Mose. Gunnar. Nei, A. A. Arne. Du har hørt om lille Mose sup i sive. Du har hørt om som ble kastet over bord. Det finnes mange, mange andre der i Bibelen som begjerne skulle sove timen selv. Snart en dag skal jeg åter si dem alle. Ja, hvilket bøte det kan skje. Ja, det skal bli et herlig bøte der i sky. Og så underbart og stor. Og den gjerrige skal heller ikke se. Der har en av verdens hjerte på sin panne. Lett i evig brudes brud og skje skal stå. Ingen sanns som er klemt i brudens klemme. Hvilket møte det skal få. Ja, det skal bli et herlig møte der i sky. Og så underbart og stor. Så skall liksom mange oss
Halleluja. Ja, det ska bli härligt. Amen. Vi ser fram till det. Så står vi i alla fall fast. Väl, men glömde väl att nämna att Tore Kristiansen är den som ska predika och synge och vittna för oss här ikväll. Så han har med sig sin fru också. Finns ett landsted här framme. Men i alla fall, vi ska synge med. Vi ska fortsätta med sangen på nummer 5. Ligger på fidegränsa, lite ned. Bibelen fortäller mig, Jesus ej förändrar sig. Amen. Och därför så kan man uppleva Guds närhet i detta samhälle. Bibelen fortäller mig, Jesus ej förändrar sig. Allt är annat sker av egen sätt. Ser och halter vår lande att oss stycke på. Tungen ligger som han vill, vi ser igen. Korsets budskap blir klart, du som fäster underbart. Låt du höra dina nybra himmel. Låt det ske i vårt land till Jesus. Pris han får där i rätt land. Om du står där på att tro och på vattnet lätt och tro. Allt känner Herrens välde ha. Under andra leder går, i det sante vi är få. Räcker sänd och fram med kraft i Jesu namn. Över räcket som vi är, Gud har öppnat himmelen. Men om sker det sker det i evighetens dag. Och räckning sker i oss att Jesus. Vi som får där i rösten av. Om vi står där på att tro och på vänner släder tro. Vill du alltid kärra Herrens välde ha. Ja, vi älskar att synga upp i Jesu namn. Syng om han som har gjort allting väl för oss. Så vi ska synga en sang till faktiskt, för vi får släppa det in så ska jag inleda. Ja, 159 i sin grej. Han går lite trägare så vi får träcka pussen in emellan. Men han har ett väldigt flott budskap igen. Amen. Det är synd på stan, i vårens stan. Vi ser det helst, det kan du ha
vrede var, der henge brast, jeg kunne synge gav og vi. Halleluja, halleluja, min synd forsvann, i nådens sal i Golgata. Halleluja, Yeah.
Ja, vi skal få en fra Moi. Det er langt ut i periferien. Som skal innlede, heter Astrid Østrem Torkelsen. Og hun skal stable seg på beina og komme frem. Ja, jeg vet ikke om den høytaleren står ned. Sånn, går det greit? Ja, som sagt så er jeg gift med Sigmund, for dere som kjenner meg. Og vi har egentlig vært gift i veldig mange år. Og samtidig så har vi fått et oppdrag og kall fra Herren. Vi har et kall og tjeneste å stå i Stavanger by. Og det er ikke alltid det passer så godt for kjøttet. Vi kunne godt tenkt oss å flytte til andre byer, men Herren har gitt oss et oppdrag og et kall og en tjeneste. Og det har blitt veldig alvorlig for meg dette året. For Satan han elsker å ta vekk kall og tjenesten som du har. Men på dette stevnet her, så tror jeg Herren skal fornye ditt kall og din tjeneste. Og det er bare så sterkt når Herren kommer. Og han er så full av visdom og kunnskap og veilede og fortelle hvordan vi skal gjøre det. Og han er bare helt fantastisk. Og det er han jeg ønsker å bare si litt om i dag. Jeg må bare få lov å si det også, fordi jeg synes det er så sterkt å få lov til å bli bevart gjennom alle år. Og huske på alle Herrens velgjerninger. Så neste sommer, hvis vi lever, eller Jesus har kommet og hentet oss, så var det første Maranata-stevnet jeg var på, og da er det 50 år siden. Ja. Og det er bare Herrens nåde. For vi har vært et elsket Maranata-folk, men vi har vært et hater Maranata-folk. Men vi har opplevd Maranata-vekkelsen. Og den gløden og den brannen som også ligger i de sangene vi har sunget nå, det var det vi sang når vi var helt unge. Og vi fikk lov til å være med i dette her. Det er bare et stort nådeverk. Ja. Og så har jeg bare lyst til å si også at den enkelte av dere som er her inne har sikkert en historie med dere alle sammen og vandret med Herren i mange år. Og tenk og husk på alle hans velgjerninger. Og står du i en vanskelig situasjon i dag, og du kjenner kanskje, Gud, har du forlatt meg? Hvor er du henne? Husk Herrens velgjerninger. Når han manifesterte bønnesvaret, så, halleluja, du bare kjente, du sto ut i Guds frie natur, og så kjente du bare, der kom han med sin himmelske søyler, og så fortalte han deg, og så løste han problemet. Det var Herrens velgjerning. Husk de velgjerningene. De er helt fantastiske. Og det er også jeg lyst til å si om at det oppdraget som vi har fått fra Stavanger by i dette året som nå ligger bak oss, det er et så sterkt oppdrag. Og det er å be for Stavanger by, og be for bønnebarnene til alle de trofaste heltene som nå er hjemme hos Herren. Men de har etterkommere, de har barnebarn, oldebarn, tippoldebarn. Tenk for noen vekkelser som har gått over Stavanger by. Og tenk for noen vekkelser som har gått over hele Rogaland. Og tenk på hvor mange bønnebarn der er. Og så er det alt den bønn som vil bli bedt for de etterkommende. Og for oss som sitter her i dag, mange av oss, som sikkert har hatt mange bønnehelter som har bakt oss opp. Og det ligger en røkelse på Herrens skrivebord. Halleluja! Vår far har et stort skrivebord, og der har han en røkelseslager. Og det røkelseslager fyller han på i bønneskålen når vi ber. Og det er blitt så sterkt, og mange der er folk på dette stedet som kan bekrefte det jeg sier, men jeg har aldri noen gang opplevd i hele mitt liv Guds nærvær så sterkt. Og han forteller, han går inn i dialog med oss, sånn som budskapet kommer nå i dag. Det er dialog for Herren. Han forteller oss hva som ligger på hans hjerte, og hva han vil gjøre. Og det er bare så sterkt. Og det kan den enkelte som er her fra Stavanger, som har vært med på de bønnemøtene. Men det som er viktig, det er den samdrektigheten i ånden. Det er da det skjer noe, og da ser vi resultatene. Er det
den samtrektigheten, åh, det er fantastisk. Og derfor tenker jeg alltid på Jesus og hans venner, når de var ute på vandring. Han hadde jo problemer med dem, han hadde jo det. Men, og det har han med oss alle, ikke sant? Vi er jo veldig kjødelige av og til. Og det var så vidt ondt å høre på Pernille i går i forhold til dette her med å be for områder. Vi har fått et nytt oppdrag å be for Stavanger by, og da er det om å gjøre at Herren bevarer oss trofaste i den tjenesten. Så nå kan dere be for Stavanger by sammen med oss, at vi holder oss på den plass til det forløses, det som skal forløses. Så har jeg bare lyst til en innledning her, så jeg er opptatt av Jesus sine venner. Og det sitter så mange trofaste folk her, og dere kan sikre skriften opp og ned. Men det som kom for meg i dag, det var når Peter og Johannes, de var ute og vandret tidlig en morgen. Ikke sant? Det kunne vært meg og deg som var ute og vandret. Og så skulle de da godt hadde sitt oppdrag, ikke sant? Og der, på det stedet der, så var det jo, som dere kjenner det, en tigger, men han var også lamme, ikke sant? Og noen gode venner bar han hver dag til dette stedet, det fagre stedet der han lå, og ventet på disse monimoniene. Oi, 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 så snille folk er å komme og gi meg money, sølv og gull, ikke sant? Det hjelper en fattig lammann. Men Peter, han og Johannes, de hadde møtt Jesus, og de hadde mer å formidle. Og det er så spennende å lese den historien, kapittel 3. Og det er bare så, altså, det sier Peter til han. Se på meg, du blinde mann, eller du lamme mann, eller du som, han var sikkert ikke blinde, men han var lamme, men han hadde sikkert et bøyt, han var krumbøyt, og satt der, sant? Og vi ser jo tiggere sitte her i Norge nå, det er ikke noe kjekk syn, vi burde ikke hatt det i Norge. Men på Jesu tid, og når Peter og Johannes, de vandret jo der, så sa Peter, sølv og gull, det har jeg ikke til deg. Jeg har ikke det til deg, men det vet jeg, det er det du forventer å få. For det er du vant med å få. For du har vært her dag etter dag. Du er helt vant med det. Det er et mønster du har i en kontekst, der du sitter i den konteksten dag ut og dag inn på dette stedet. Og sånn kan vi også oppleve den enkelte å komme til en møtekontekst. Bare komme inn på et møte og bare sitte der i menigheten. Ikke sant? Men Herren vil noe mer. Ja, han ville vise den guddommelige makten. Og da sa, som dere kjenner til, så sa han da, i Jesus Kristus, Nasareans navn, stå opp og gå. Og der gjorde Gud det verket. Og han har skapt oss alle sammen, han vet hvordan vi er. Og plutselig gikk Guds kraft gjennom denne mannen. Og hva som skjedde? Han gikk inn sammen med Peter og Johannes og var med dem på en helt ny måte, en ny arena. Og folk sa, men kjære folk, det er jo han. Hele byen kjente sikkert den mannen. Men, og de lå, han hoppte og danste og priste Herren. Da skjedde noe litt underlig i møte med Jesus. Så jeg bare ønsker den enkelte av dere på dette stevnet, ta med dere. Husk Herrens velgjerninger. Står du i en vanskelig situasjon i dag? Ok. Det er en løsning. Det har vært en løsning. Han er den samme i går og i dag. Halleluja. Så bare kjenner vi skal bare velsigne hverandre. Så er det masse bønnefolk her inne som elsker å be til Herren. Og be at det blir et sterkt nedslagsfelt av den hellige ånd her på Seljord. Så du som har tunge byrder, at du kjenner, jeg reiste hjem. Det var folk som var med og ba meg igjennom. Åh, jeg bare priser ditt navn. Jeg bare takker deg for at du skal velsigne dette stevnet. Jeg takker deg for at dette stevnet har en titel og et navn. Det er et Maranata-stevne. Og jeg bare minner deg, far, om din snare gjenkomst. Halleluja. Og den har du fortalt oss gang på gang i løpet av dette år som ligger bak. Du kommer meget snart. Og jeg bare velsigne dette folket her, far. Jeg bare lover ditt navn. Send du en sånn
en litt underlig atmosfære over hele stevnet, så folk kjenner, du far, du er den som ordner opp i alle ting, alle vanskelige situasjoner, så er du med, far. Halleluja. Å, halleluja, en bølge av vekkelse skal jo gå over Seljo, over Telemarksområdet, over alle byer, og over hele det norske land, så skal det bli se at det er masse bønnebarn som skal høstes inn, for røkelsen, den ligger hjemme hos deg, far, og når vi ber, så fyller du dette her sammen, og så forløses det ved underlige ting. Jeg bare priser og lover ditt navn. Halleluja. Takk for at du vil signe den enkelte, og la de kjenne at på dette stevnet så utvider de teltplukkene, og så får du føre de videre der de bor, og den enkelte, til en rik velsignelse for mange. Halleluja. Jeg bare lover ditt navn. Amen. Takk for din nærhet og din mektighet skal fylle dette lokalet. Halleluja. På en mektig og ny måte. Amen. Ja, vi skal synge en sang til, og så skal vi ta en gave der en sak. Jeg ble forvist en stein her borte, som var en kar som heter Sterke Nils, hadde vært borte og løftet på. Og den hadde ingen av oss klart å løfte. Det var over 300 kilo, forstod jeg. Så det var noen voldsomme greier. Men jeg tenkte, hadde vi vært 10 stykker, så skulle vi ha klart å fått den opp, den steinen. Så sånn er det at de løfter det, de utgifter som er forbundet med sånn stemme som dette er, for at det skal kunne fungere. Det er sikkert ingen som kunne klart det alene. Men det er sånn at hvis vi deler på det mange, så får vi de målene likevel. Det er det som er så herlig, at når man spiller på lag og ja, gjør det som i samtrektighet, så blir det resultatet ut av det. Så nå synger vi sangen på 68. Jeg takker og priser det himmelens Gud, fordi du for verden har frihet med Gud. Amen. Takksigelsesang for det som Herren har gjort i vårt liv gjennom alle tider som ligger bak. Amen. Og samtidig så samler mine gaven Herrens sak. 68, Gunnar. Jeg takker. Thank you.
vers 1 og til. Bevar meg fra resten av veien, å Gud, og la meg bli ved når du henter din bud. For i det jeg da skal få lovsynge deg, fordi at du frelste min synder som meg. Amen. Ja, men skal jeg bare nevne at etter dette møtet så ble det også et møte. Tror det eller ei, men det ble et ungdomsmøte her borte i bønnesalen. Ikke han eller vil begynne. Bønnemøte og bønnemøte. Ja, så bare så det nevnt. Ellers blir det jo møter i morgen også, fra 9 og utover resten av dagen. Så det gjelder å sove seg godt ut. Så sånn er det. Jeg tror vi må synge en sang til, og så slipper vi Tore til. Han synger jo også, så det skal vi spille sanger nok. Men ta og synge sangen på 151, kan vi ta. Ja, da, 151. Ja, ok. 151. 151. I himlen er det mange ting jeg lenger om å se.
hans herlighet. Jeg ønsker å se Jesus størst av alt. Vi tar siste verset, siste verset. Jeg lengter møte kjære som meg venter på den strand. Vi har noen bønnbegjær her. Vi skal ta dem med. Og vil du be for min mann at han må bli... Hva står det da? Helbredet fra topp til tå. Amen. Og så er det... Ja. Og så har vi... Jeg har med en bror som ligger i koma, og det var bror hans i ettermiddagsmøte som lurer på om jeg kunne ta og be for han nå. Han har vært på stevner i mange år og har kjent folk i salen, og vi vil bare lyfte den fram for Herren. Og det er det vi kan gjøre, og men vi reiser kan også be spesielt for han nå. Kjære Jesus, du ser det ønske og den forventning vi har, Jesus. Vi ber deg for han, broren, at du griper inn. Du har gripet inn, og vi legger den i dine hender. Og vi ber om at du må være med nå i denne kritiske situasjonen. Du vet vi er støv, du vet oss vi er skapt, og om vi lever eller dør, hører vi deg til. Men så lenge vi er her på jorda, så ønsker vi å være friske, og det vi fanger ditt løvna på, Jesus. Og vi ber deg spesielt for han nå, vi legger den fram for deg. Det er det vi kan gjøre, kjære Jesus. Amen. Halleluja. Jesus, yeah.
min Jesus jeg får se. Når for hans fot jeg kneler ned, som en gang døde i mitt sted. Når han tar meg ved sin hånd og leder meg til løftens land. Hvilken underfull dag. Halleluja! Slutt er sorg og besvær. Ingen byrde er det stær. Ingen sykt om og nød. Halleluja! Ingen skyld skal vi dø. Og for det vi skal vi bo. Han som bygget frelsens bro. Hvilken underfull dag det vil bli. Hvilken dag. Ikke på sammenbrudd. Vi venter på himmelfart. Halleluja! Vi venter ikke på avkledelse, men vi venter på ikledelse. Halleluja, halleluja. Er ikke herlig å være på møte? Prise Gud, det blir møte i morgen. Det blir møte på... Hvis ikke Herren kommer, da flytter vi høyre opp, og da blir det herlig. Underbare Jesus. Vrangna bak, han spurte, Tore, kan ikke du ta den? Og ja, da bare tar jeg den jeg husker. Amen. Skal vi se. Vår frelsers ark, som er Herren selv, er midt i vår leir i dag. Så la oss synge med jubel, det frelseren selv. Så tåger jeg.
Halleluja, ikke bare den kommer, men den har kommet. Prise Gud. Det er godt at vi lever i presens, og ikke i fortid, og heller ikke egentlig i framtid. Se, nå er frelsens dag. Nå er Gud å finne. Holde på å forskuttere saker og ting som gjør at du blir sittende på benken og synger med sangeren. Se, vi venter. Ja, vi venter. Hva skal vi vente på? Bror og søster, vi, det er fullbrakt. Du bør ikke vente på noen ting. Det er finished. Det er ferdig. Salsak skal bli herlig å møte Jesus. Men prise Gud, vi har det godt her og nå, og vi. Har vi ikke det? Amen. Det står i min bibel, langvarig venting gjør hjertet sykt, ja. Amen. Men et oppfylt ønske er søtt for sjelen. Amen. Så slutt å sitte og vente og vente og vente. Vær glad for det som har skjedd. Amen. Halleluja. Nå skal jeg synge om noe som blir forkynt lite. Det siste vi har i Bibelen, i åpenbaringsboka, det er Johannes. Han sier, Maranatha. Vet du hva det betyr? Du, vår Herre, kom! Amen! Amen. Maranatha, det betyr, Herren kommer. Men Maranatha, det betyr, bare kom. Amen. Bare kom, er ikke sant? Halleluja, halleluja, halleluja. Jeg er litt hås i stemmen, men jeg prøver. Det er for David. Jesus har sagt at han kommer snart. Kommer på skyen igjen. Ropet i natten skal lyde klart. Er du da rede, min venn? Syng! Snart kommer Jesus igjen. Snart kommer Jesus igjen. Salig er den som er rede når Jesus kommer igjen. Mange i natten vil slumre inn, sløvet av tiden de er. Olje de fattes på lampen sin, ser ei at dagen er nær. Snart Jesus igjen. Snart kommer Jesus igjen. Salig er den som er rede når Jesus kommer igjen. Men den som kjemper og våker her, venter sin brudgom og venter. Som går på den brede vei, ser du ei hvor du bær hen? Og hvilken gru som skal møte deg når Jesus kommer igjen? Tenk,
folket sa. Amen. Prise Gud. Ja, når du vil gjøre noe for Gud, så kommer djevelen. Når du liksom virkelig kommer inn i ledelsen og kjenner noe er det herlig, da mønstrer også djevelen. Og vi skal ta et ord ifra 2. Krønikebok. Der er en judakonge som het Hiskia. Og jeg kan ikke ta hele bibelhistorien selvsagt, men når jeg ser rundt meg nå, så tror jeg at vi har lest om denne kongen. Han gjorde hva rett var i Herrens øyne. Han reformerte sin samtid. Han innsatte prester, og han satte i gang gudstjenesten, og han gjorde det som Gud ville at han skulle gjøre. Men midt oppi alt dette som Hiskia gjorde, da våkna fienden, Syrias konge, Sankrib. Det der må stoppes. Det der kan jeg ikke tillate. Her må jeg mønstre folket, og jeg må stoppe det som er i emning. Hiskia, han ble velsignet av Herren. Han fikk framgang. Det ble suksess. Men det tålte ikke fienden. Det er 2. Krønikebok, det er det 32. kapittel. Og så sender han sine utsendinger til folket. Og de prøver å skremme dem. Gjør det mismodig. Og så står det et underlig uttrykk. Jeg må bare ta det ordet her. I altså 32. kapittel. Jeg tar vers 18 og 19. Jeg har bare lyst til å ta det med. Fienden, de ropte med høy røst på jødisk til folket i Jerusalem, som stod på muren, for å skremme dem og ta motet fra dem, så de kunne innta byen. Og så står det et underlig vers. De talte om Jerusalems Gud på samme måten som om folkenes guder på jorden. De som er et verk av menneskehender. De talte om Jerusalems Gud som om det var samme Gud som de som var gjort av menneskehender. Vår Gud er ikke gjort av menneskehender. Halleluja! Han er himmelen, så han er jordens skaper. Så når denne verden begynner å tale om vår Gud, så og alminneliggjør vår Gud, så er det løgn. Og om folk der ute taler om vår Jesus som en alminnelig annen stor person i historien, så er det løgn. Gud står over alle ting, og Jesus er over alle ting. Amen. Så om de prøver å alminneliggjøre ham vi tror på, så vet vi det er løgn. Halleluja. Er du enig? Halleluja, halleluja. Og djevelen, han bruker mange triks i dag for å ta motet fra oss, for å skremme oss, for å få oss passive. Jeg skal si det, antikristens makt i dag, den er virksom. Ikke bare på Johannes' tid, men Gud være takk. Det er en som er større, og han er på møtet vårt i kveld. Halleluja, halleluja. Så står det om Hiskias, vers 8. Han satte krigsmenn og folket, samlet dem hos seg på enhver plass ved byporten,
og talte til dem for å sette mot i dem. I en annen oversettelse jeg har, han talte til dem for å oppmuntre dem, for å sette mot i dem. Amen! Vi trenger oppmuntringens ord. Vi trenger troens ord. Vi trenger ikke å høre kravene. Vi trenger å høre om nådens Gud, som har frelst oss av bare nåde. Halleluja! Det er nok av depresjon, tungsinn, mismot. Hele TV-ruta er full. Bare mett deg, og du blir ikke glad i hjertet. Men Gud være takk, begynn å se inn i den boka her. Så skal du få oppleve noe herlig nå. Og Hiskias, han sier, vær frimodig og sterk. Frykt ikke. Vær ikke redde for kongen i Assyria og hele den her han har med seg. For han som er med oss er større enn han som er med dem. Halleluja! Er ikke det herlig, Reinhardt? Prise Gud! Å, jeg har lært å kjenne Jesus i medgang, i motgang, i oppgang, i nedgang. Han som bor i oss er større enn han som er i verden. Halleluja! Med ham er en arm av kjød, men med oss er Herren vår Gud. Han skal hjelpe oss å føre våre kriger. Og folk ble styrket av Hiskias' preken. Halleluja, halleluja! Å, det er herlig å komme på møte. Det er herlig å høre troens ord. Vi blir styrket av troens ord. Og vet du hvem Hiskia samarbeidet med? Jo da, det var ikke en liten profet. Det var profeten Esaias. Halleluja. Og du kjenner profeten Esaias. Gud være takk. Så når kongen samarbeidet med profeten, amen, og øvrigheta er på linje med profeten, halleluja, da blir det seier. Da blir det forløsning. Halleluja, halleluja. Å, prise Gud. Hvordan gikk det med Hiskia? Hvordan gikk det med Sankrib? Sankrib ble slått sønder og sammen. Halleluja, 185.000 mann på en eneste natt raderte Herren ut. Og Sankrib for et rykte, så snudde han om og dro en annen vei. Dere, det finnes et øye der oppe, så følg med. Det finnes en som er med på vår side, og det er han som er i vårt hjerte. En vidunderlig historie som du kan hente inspirasjon fra. Men det er en historie om en trofast Gud, uten svik. Det var en annen som sa en gang, Herren er med dere når dere er med han. Prise Gud. Vi får ikke Gud med oss på våre veier, men når vi kommer på Guds vei, amen, da blir det en annen sak. Da er Gud med oss. I tidens fylde sendte Gud sin sønn. Halleluja. Født av en kvinne. Født under loven. For å kjøpe den fri som var under loven. Hold da fast. Så vi kunne få barnekår. Halleluja, halleluja. Halleluja. Er det noen Guds barn her i kveld? Å, halleluja! Vi er Guds barn av bare nåde. Hiskias er død. David er død. Esaias er død. Alle de har reist hjem før oss. Men det finnes en som lever. Og han er på møte i kveld. Han heter Jesus. Halleluja. Og det står så underfullt, det står bare underfullt om Jesus. Egentlig. Du er oppmerksom på det?
Han er underbar. Han er herlig. Han er utmerket fremfor titusener. Han er vennen hvit, han er vennen rød. Han er under, han er rådgiver, han er veldig Gud. Han er evig fader, han er alfa, han er omega. Hva mer kan du forlange? Halleluja, halleluja. Ragnar er med, priser Gud. Amen. Og så står det om at Jesus, han er bredet en besatt, som var blind og døv. Og når den onde ånd var drevet ut, så så han, og så kunne han tale. Og da var det skeptikerne sa som så. Det der er ved Belzebul. Det er ved de onde ånders fyrste han driver djevelen ut. Det var deres resonemang. Men Jesus han avfeiet det hele. Enten er det fra Gud, eller så er det fra djevelen. Og hvis det er Guds ånd, ved Guds ånd jeg driver djevelen ut, ja, da er Guds rike. Det er kommet til dere. Det var ikke ved Belzebul. Det var ved Guds ånd. Halleluja. Å, pris Gud. Halleluja. Amen. Halleluja. Der hvor Guds ånd er Herre, der er det frihet. Der hvor vi slipper Guds ånd til, der trykker vi djevelen tilbake. Jeg synes det er så tafatslig i menigheten, når man helt innledningsvis skal prise Herren, så blir det så stusselig. Stillheten senker seg. Så den arme møtelederen må spørre om ikke Pedersen kan fortsette. Eller noe annet navn. Det skulle jo ikke være sånn. Det hjertet er fylt av. Amen! Det taler munnen over med. Halleluja. Og jo mer vi priser Gud med vår ånd, jo mer trykker vi djevelen tilbake. Halleluja. Og så sier Jesus her, eller hvordan kan noen gå inn i den sterkes hus og røve hans eiendeler om han ikke først har bundet den sterke? Da først kan han plyndre hans hus. Amen. Han er på møte i kveld. Han som har bundet den sterke. Halleluja. Og når begynte den prosessen? Vel var Jesus som tenåring underbar og gikk fram i alder og visdom både hos Gud og mennesker. Men det startet egentlig ikke da. Det startet der han står i Jordan og sier til Johannes, da Johannes sier, det er bedre du døper meg. Nei, sa Jesus. La det skje, for slik sømmer det seg for oss å fullbyrde all rettferdighet. Amen. Halleluja. Og det var ikke overøsing. Det var ikke overøsing, det var begravelse. Johannes døpte ved Enon, for det var mye vann der. Takk og lov. Og når Jesus sa, la det skje, så var det av en grunn. Han skulle si farvel, og nå skulle tjenesten begynne. Han skulle si farvel til barndomstiden, ungdomstiden. Nå skulle virkelig hans tjeneste begynne. Og derfor ble det en død fra det som hadde vært, en gravleggelse fra det som hadde vært, men en oppstandelse for det som skulle komme. Halleluja! Halleluja! Nå skulle det begynne! Halleluja! Og når han reises opp av vannet, så folder han sine hender
Og så løfter han blikket mot himmelen. Og så ber Jesus en bønn. Jeg tror jeg vet hva han ber om. Han ber om kraft, istandsettelse, utrustning. For nå skulle tjenesten begynne. Den sterke voktet huset med sin styrke. Men nå kommer det en som er sterkere. Halleluja, halleluja. Og derfor så sier Jesus til Johannes, la det skje. La det skje. For det sømmer seg for oss å fullbyrde all rettferdighet. Og så lot han det skje. Og når han står og ber, så kommer kraften. Så kommer inspirasjonen. Så kommer salvelsen. Så kommer dåpen i den hellige ånd. Halleluja. Himlen åpner seg. Og ånden kommer ned i en dueskikkelse. Og blir over ham. Halleluja. Og Johannes han sier, han som kommer ovenfra er over alle. Jeg har sett det, og jeg vet at han er Guds sønn. Prise Gud. Og det var ikke for ingenting at ånden drev ham ut i ørkenen. Ikke inn i Nazaret, ikke opp i Kapernaum, men ut i ørkenen. Hva var det som skulle skje? Han skulle begynne å binde den sterke. Halleluja. Halleluja. Og i tre runder så bandt han den sterke. På alle de felt hvor mennesket tapte. Så kom Gudesønnen, Jesus Kristus, og bandt djevelen på alle områder. Halleluja, han bandt ham. Amen. Halleluja. Halleluja. Djevelen er bundet i kveld. Golgata-seieren er fullbrakt. Jesus har seiret i ørkenen. Og hva skjer etter seieren? Djevelen forlot ham for en tid. Og så kom det engler og tjente ham. Prise Gud. Halleluja. I Jordan ble han salvet med den hellige ånd. I ørkenen så bandt han den sterke. Men Gud være takk for hver en enda syk som blir helbredet. Ble Guds rike det gikk fram. Og Satans rike gikk tilbake. For hver en synder som ble frelst, gikk Satans rike tilbake. Og Guds rike gikk fram. For hver en død som sto opp, så gikk Guds rike fram. Og djevelens makt måtte vike. Hvorfor det kom en inn i tilværelsen som djevelen ikke kunne rå med. Og han het Jesus. Halleluja. Og Gud være takk, Jesus er på møte i kveld. Han har et navn, halleluja, som er et seiersnavn. Prise Gud. Men det største av alt, takk og lov, det var ikke bare at han ble inspirert i elven Jordan, eller at han seiret over djevelen i ørkenen, men han gikk veien til Golgata. Halleluja. Er du glad for det? Er ikke underbart? Å, Golgata, sang Jakob Tanksa, det stedet er hvor Jesus døden for meg led. Halleluja! Å, det finnes ikke noe sted for oss frelste mennesker som Golgata. Halleluja! Det er plassen. Halleluja! Og etter at Jesus hadde bundet den sterke over alt hvor hans fot ble satt, så gjenstod det avgjørende slaget. Halleluja. Og hvor var det? Det var på Golgata. Det var på korset. Der Jesus ble naglet fast. For nå skulle han en gang for alle binde Satans makt
og beseire ham for all ettertid. Amen. Vi bør ikke vente på seier. Det er seier. Halleluja. Vi bør ikke vente på forløsning. Det er forløsning. Halleluja. Vi bør ikke vente på at noe skal skje. Det har skjedd. Har ikke skjedd? Amen. Halleluja. Hva har skjedd? Den sterke er blitt bundet. Den sterke er blitt kastet ut. Den sterke er, halleluja, knust. Timoteus sier, eller Paulus til Timoteus, han, Jesus, tilintetgjorde døden og førte liv og uforgjengelighet fram i lyset ved evangeliet. Kan du si et amen? Amen. Halleluja, halleluja. Å, djevelen er tilintetgjort. Amen. Hva sier Paulus til kolossenserne? Han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem offentlig til skue i det han viste seg som seierherre over dem på korset. Halleluja! Djevelen er bundet, men Guds ord er ikke bundet, sier Luther. Nei, Guds ord er mektig, setter fanger i frihet. Paulus skriver til filippenserne, er det vel? Så skriver han om denne vidunderlige Jesus. Han som ikke aktet det for et rov å være Gud lik, men av seg selv gav han avkall på all den guddommelige herligheten. Og så stiger han ned, og så fornedrer han seg selv. Pris Gud, pris Gud. Amen. Amen, halleluja. Jeg er så glad for at Jesus fornedret seg selv. Ellers hadde ikke en av oss hverken sittet på benken eller jeg stått her. Vi hadde vært fortapt alle sammen. Men så kommer det en som stiger ned og blir oss lik og beseirer alt det onde. Oh, halleluja. Fornedret seg selv. Så han ble lydig inn til døden. Ja, døden på et kors. Og da tenkte fariserene og de skriftlærde, nå er vi ferdig, menn. Endelig har vi knekt den. Kom og la oss feire dette her. Men Gud være takk. Hva ikke de så med sine øyne, det gjorde Gud i ånden. Halleluja. Han priser Gud. Han reiste han opp igjen ifra de døde og gav han det navn som er over alle andre navn. Så at i dette navn skal hvert kne bøye seg, og hver tunge skal bekjenne at Jesus er Herre til Gud Faders ære. Er ikke vidunderlig? Amen, halleluja. Vi er på den seirende siden. Vi er på Golgata-siden. Halleluja. Hva er Johannes han sier i sitt siste brev, første brev? Så sier han, tro ikke enhver ånd. For mange ånder har gått ut og falske profeter i verden. Og dette er antikristens ånd, den som ikke bekjenner at Jesus er Kristus kommet i kjød. Det er antikristens ånd. Og den er til stede i verden nå. Men det finnes en makt som er sterkere enn den makten. Og hvem er det? Det er Guds forsamling. Det er de gjenfødte. Og de er på møte her i Seljord i kveld. Halleluja. Vi feirer seieren. Halleluja. Og så sier Johannes så fint, du kjenner det, fjerde kapittel, der sier han, han som er i dere, han er større enn han som er i verden. Og dette er den seier som har seiret over verden. Det er vår tro. Og alt folket sa. Amen. Amen. Nå må jeg ta en ågesang. Her kommer Harald også springende fort.
Jeg lever hver dag i hans nåde, gjør du? Et under på Golgata hendte. I synder ble født på ny. De skjel seg til Herren omvendte. Hos ham fant jeg hvile og ly. Jeg lever hver dag. All verdens rikdom meg lokker og stråler i all sin glans. Fra frelsen den aldri meg rokker. Der står jeg i renest. Vi skal stå opp når vi synger det siste verset. For er du på møtet vårt i kveld som kjenner jeg trenger forbønn, så mens vi synger videre nå, så bare kommer du fram her. Vi tror at det er en som har bundet den sterke. Vi tror at det er en som har såret for våre overtredelser. Vi tror på helbredelse. Vi tror på åndsdåp. Vi tror på fornyelse. Og hvis du er her på møtet i kveld, så bare kom fram. Og så skal brødrene og søstrene være med og be til Gud for deg. Så synger vi det neste vers. Snart hjemlandet. Sikkert flere som skal komme fram. Gud velsigne dere som har kommet fram, men det er sikkert mange flere, så kom fram.